Nå er det tid for Hjerta 5, altså cirka 5 effektive minutter med trening hvor både hjertet og hjernen skal få kjørt seg. For som vanlig skal dere få svare på dagens quizspørsmål ved hjelp av ulike bevegelser. Men dere skal få litt hjelp av to deltakere her i studio. La oss hilse på første kvinn ut, nemlig Ida Louise Everland. Hun beskrives som et supertalent i parafri idrett. En jente det er knyttet store forventninger til. Nylig leverte hun faktisk verdens fjerde raskeste tid på 200 meter i sin klasse. Og neste deltaker er Ingeborg Walter. Hun er artist og har blant annet deltatt i The Voice, Stjernekamp og Maskorama. Siden høsten 2020 har den populære artisten også gitt ut en rekke låter som er blitt listet på NRK P3. Woo! Hei og velkommen tilbake til skolebenken begge to. Tusen takk. Er dere klare for å høre hva som står på timeplanen i dag? Kjempeklar. Så bra, for nå skal vi nemlig teste deres og deres kunnskaper innen KRLE. Shit. Ja, shit. Ok, KRLE, det er ikke noe du føler deg helt stødig på, eller, Ingeborg? Det er en del år siden jeg har vært innom det. Ja, ikke sant? Så det blir spennende å se hvor mye som sitter igjen. Ja. Hva med deg, Ida? Er det noen spesielle temaer innen KRLE du husker veldig godt, eller? Jeg vil ikke si det. Det er et par år siden nå med KRLE, men vi får se. Ja, jentene de er litt usikre på hvordan dette her skal gå, men jeg har stor tro på dere. Det er bare til å hoppe i det. Men før vi starter, her er litt om reglene for dagens quiz. Alle spørsmålene skal besvares på 10 med kroppen. For å kunne avgi et gyldig svar må øvelsen gjennomføres uten pause, samtidig som klokka går. Dere kan konkurrere mot hverandre eller dele klassen opp i lag. Dere får 1 poeng per riktig svar. Men på fleip- eller faktaoppgaver får dere 2 poeng. Hold styr på deres egne poeng, finn fram penn og papir og noter underveis. Lykke til! Og trenger dere tid til å organisere dere før vi setter i gang? Trykk på pause nå! Vi skal starte med ja-nei-spørsmålene, og de skal besvares med disse bevegelsene. Nå håper jeg at dere er klare for å gi absolutt alt. Hva med dere, jenter? Veldig klar. Superklar. Altså bra, vi setter i gang! Spørsmål nummer 1. Tror buddhismen og hinduismen på at mennesket blir født flere ganger? Ja eller nei? 3, 2, 1. Jeg håper dette er riktig. Riktig svar er ja. Reinkarnasjon eller gjenfødelse er et viktig prinsipp i både buddhismen og hinduismen. Begge to klarte det. Det var bra. Spørsmål nummer 2. Har buddhismen en gud som heter Buddha? Ja eller nei? 3, 2, 1. Jeg håper det er riktig. Riktig svar er nei. Buddha blir nemlig av sine tilhengere ikke betraktet som en gud, men en læremester med hellig innsikt. Det gir jo veldig mening nå. Jeg visste jo egentlig det jeg har tenkt meg over. Ja. Jeg må begynne å tenke meg mer om. Ja, vi må det. Spørsmål nummer 3. Ble Jesus født 24. desember? Ja eller nei? 3, 2, 1. Nei, jenter, riktig svar her er faktisk nei. Det er nemlig bare da vi minner Jesu fødedag. Noen minner også hans fødedag, for eksempel 25. desember. Hæ? Det visste jeg ikke. Nei! Det burde vi kanskje vite. Ja, stillingen her hos oss er nå faktisk bare 1-1, jenter! Hva tror dere, de som gjorde oppgavene i klasserommet, tror dere de fikk litt flere poeng enn dere, eller? Ja, jeg tror nok det, dessverre. Jeg tror de kanskje er bedre på det. Ja, ok, skjerpingsjenter, men dere skal få nå en ny mulighet. Det er tid for en fleip- eller faktaoppgave.
og den skal besvares med disse bevegelsene. Vet dere hva jeg klarer? Jeg kan faktisk klare å lage en brusvulkan ved hjelp av bare en knappenål og en cola. Eller fleiper jeg bare? Eller er det fakta? 3, 2, 1... Okay. Jeg håper det her er det. Og jeg prøver å tenke på hva en brusvulkan er. Ok. Nei, så det går visst ikke an å lage en brusvulkan med hjelp av en knappenål og en brus. Så det var bare fleip. Har du lyst til å lage en brusvulkan? Da må du nemlig finne fram Mentos. Brus består av en blanding mellom CO2, vann og smak. Og når du putter en Mentos opp i dette her, så lurer du CO2-boblene ut av colaen. Og vipps, så blir flasken for liten, og boblene må ut, og du får en brusvulkan. Oi, oi, oi! Nå renner det her! Nå renner det! Nå renner det! Nå renner det! Woo! Oh, yes! Da har jeg litt troa på min egen hjerne igjen. Nå nærmer vi oss faktisk slutten. Det er snart tid for den store finalen og litt flere KRLE-spørsmål. Jeg håper dere har klart å sanke masse poeng. Her hos oss så er stillingen nå 3-1 til altså Ingeborg. Men Ida, nå er det en ny sjanse. Nå er det bare å jobbe på. Det er tid for A- og B-spørsmål, og de skal besvares med disse bevegelsene. Og nå kjører vi opp tempoet. Dere får 6 sekunder per bevegelse, og poengfordelingen den avsløres helt til slutt. Spørsmål nummer 1. Ble Jesus født i A. Nazaret, B. Betlehem? Ok. Betlehem eller Nazaret? Ja, men er det ikke et barn født i Betlehem? Ja, det er en sang. Riktig svar er selvsagt B. Betlehem. Wow! Spørsmål nummer 2. Hette islams helligaste by A. Mekka eller B. Kabul? 3, 2, 1. Mekka. Er det ikke den store firkanten der som voks? Ja, jeg vet. Riktig svar er A. Mekka. Spørsmål nummer 3. Er den tradisjonelle betegnelsen for en jødisk lærer A. rabbi eller B. fariser? Håper det er riktig, da. Fy søren! Riktig svar er A. rabbi. Nå skal det hele avgjøres. Det er tid for aller siste spørsmål. Spørsmål nummer 4. Ganesha er en viktig gud innen hinduismen, og den har hodet til A. en slange eller B. en elefant. Jeg har sett mye elefanter i den der KRLE-boka. Riktig svar er B. elefant. Og nå skal vi se på hvordan poengene fordeler seg her i studio. Stillingen ble altså 6-5 til Ingeborg! Gratulerer! Og gratulerer til alle dere som også klarte å sanke masse poeng. Nå håper vi at dere er skikkelig gode å være med og svette, og er klare for en ny skoledag. Takk for at dere deltok, og takk til dere! Tusen takk! Ha det godt da! Ha det bra! Ha det!